Det slår meg jo nå i disse Eurovision-tider. Tenk at det 10 år siden Alexander Rybak vant den internasjonale finalen i Eurovision Song Contest. Og grunnen til at det slår meg spesielt i dag, det kan jo ha noe å gjøre med at Alexander Rybak nå sitter en slapp halvmeter foran meg. Velkommen til Nitimen! Hei, hyggelig å se deg. Dette jo jubeldager, Mai. Du har 10-årsjubileum for Fairytale, og så skal du slippe en ny låt, eller du har gjort det nå i helgen, som vi skal spille om litt. Det andre grunner til feiring? Jeg et mai-barn, generelt. Ja, du født i mai også. Ja, nå jo 17. mai yndlingsdagen min i hele verden. I tillegg så har jeg bursdag 13., mamma har bursdag 18., pappa har bursdag 19., og så det noen jubileer både for at jeg vant semifinalen i fjor i Portugal, og ja, vi må ikke glemme at jeg vant... Ja, det sant. Og Fairytale, da. Så det nok, og da det fint å feire med en ny låt for fansen. Det perfekt. Ja, faktisk det akkurat datoen i dag, da, 16. mai, da var det finale i Moskva for 10 år siden. Får du opp sånn Facebook-minne på kontoen din, at sånn bilder fra et hotellrom, eller at nå det 10 år siden? Ja, jeg ikke så mye på Facebook, men jeg mye på Google i disse dager, og googler frikar og sånt. Så hvorfor gjør du det? Og spise kake. Nei, men det sånn nostalgidager, da. Ja. Og du kom jo også hjem, kom du ikke hjem på 17. mai? Jo, ikke sant? Yndlingsdagen min som... husker jeg at apropos sjaman Durek, som ble tatt imot med stort pressekorps i går, foregårs. Jeg ble tatt imot med buekorps. Det var stort. Ja. Men hvordan det nå å liksom se tilbake på den du var da, når du ser liksom deg i hvitskjorta og vesten? Altså, hvis man snakker om den 17. mai på Gardermoen, så var jeg jo bare veldig glad for at jeg fikk et glimt av nasjonaldagen. Fordi det rett... Altså, selv en seier i Eurovision, den veide nesten ikke opp mot at jeg ikke fikk feire i Norge. Jeg Men hvorfor du så opptatt av 17. mai? Jeg veldig takknemlig da, for å komme til... Jeg jo ikke født her i Norge. Nei. Jeg supertakknemlig for å ha fått lov til å komme hit. Det jo pappas fortjeneste da. Men at jeg får lov til å oppleve den vakre naturen hver dag og... Ja. Så det feiringsdag for det rørende også? greier. Ja. Og når var det han har bursdag igjen? 19. Han har bursdag 19. 19, ja. Og mamma 18. Og mamma 18. Så jeg skal ta de med på tur til Disney World, tenkte jeg. Det sånn at jeg pleier å ta med barna på. Jeg vet det, men så jeg prøver å huske at jeg jo barn, Ja, du jo barna for dem, fortsatt. ikke sant? Og så av og til det fint å gi litt tilbake. Så dere skal på fellesferie? Ja. Og så har jeg nok litt for store ambisjoner om hvilke rides og attraksjoner de kan bli med på, da. Men du får se parken i hvert fall. Du gleder deg? Ja. Men tenk du at 10 år siden, kjennes det ut som 10 år siden? Ja, absolutt. Det masse som har skjedd på de 10 årene. Jeg føler jeg har levd 18-19 liv, minst. Ja. Hvorfor føler du det? Fordi det har vært så mye, altså, det har vært så mye ulikt. Jeg har fått lov til å være klassisk musiker, og fått lov til å være barneartist, og jeg har skrevet bok og spilt for Barack Obama. Altså, det mange ting som det kunne vært nok med bare den ene tingen, da. Men mens det sto på, i hvert fall sånn seier i Eurovision og sånn, fikk du tatt det ordentlig innover deg og nytt det? Har du... Hvis du skulle si noe til den versjonen av deg selv for 10 år siden? Ikke det første året. Nei. Jeg jo en veldig gira person. Man hører det ofte på radio. Jeg tror ikke jeg nok den perfekte for radio, fordi jeg har så mye å si hele tiden. Men du har jo flamme i deg, Alexander. Jeg har det, ennå, føler jeg. Og så, hva var det jeg snakket om? Jo, Du snakket om det første året, at om da du var fikk det med deg full gass. Om du hadde det bra og fikk med deg liksom de øyeblikkene. Nå jeg heldigvis mest opptatt av å skape flest mulig minner som man kan kose seg med etterpå. Så selv om jeg var kaotisk da, de dagene, så ble jeg med på nok av ting. Men jeg angrer litt på at jeg ikke tok det mer med ro litt tidligere. Nå jeg verdensmester i å ta det med ro. Og si ja til det jeg har lyst til, og si nei til det jeg ikke har lyst til. Men da sa man ja til alt. Ja. Alt. Du følte at det var forventet også, eller var det fordi du hadde lyst til det?
Ja, altså generelt ja er jo et veldig forventet ord. Ja. Vi glemmer jo nesten at nei finnes. Men synes du det var vanskelig å begynne å si nei? Å begynne å si nei var vanskelig. Ja. Men det er som med alt, at det er vanskelig det første tida, og så blir det en hobby, faktisk, etter hvert. Altså, nå sier du nei sånn fordi... Nei. Jeg tenker meg om. Ja. Så til og med, altså ikke for å høre overlegen ut, men til og med da jeg ble invitert til å, jeg skal jo si poengene for Norge over i morgen. Ja! Og selv da måtte jeg tenke meg om da, en dag, altså jeg skjønte jo at det var en stor ære, men så tenker jeg at ok, det er jo mange prøver og har jeg energi til det og så videre, og så, ja, selvfølgelig sa jeg ja. Men du bruker litt lengre tid? Ja. Det høres klokt ut. Sånn er det å bli eldre da. Men hele veien så er du kjent, Alexander Rybak, for å være en som er veldig takknemlig overfor fansen, og møte de og har et forhold til det. Hvordan har du balansert det? Takknemlighet overfor de har jeg det. Ikke alltid jeg møter alle. men jeg blir veldig glad når jeg har overskudd til det. Sånn som meet and greets er ikke alltid at jeg sier ja til på forhånd. Det liker jeg å se der og da på dagsformen. Ja. For det er litt av den modenheten da, og ikke gjøre ting som man ikke har lyst til, særlig når det er så mye ansvar da, å møte fans betyr at jeg har lyst til å møte deg. Ja. Ja. At man må være der 100% til stede for dem. Så jeg gjør det ennå, men det er da jeg har overskudd til det, og da er det verdens hyggeligste yrke da, synes jeg. Men dette med fans går jo rett som en spydspiss inn i tematikken for ny musikk. Ja. Fortell om den nye låta di som vi snart skal høre. Det beste jeg vet er jo å forberede noe for fansen. Det er hyggelig med 10-årsmarkering og sånn, men jeg er ikke så glad i å hylles og hedres som det å lage noe nytt da. Og jeg har verdens beste fans, det mener jeg virkelig. Fordi de omfavner alle musikksjangre som jeg prøver meg på. Jeg sa jo rett etter at jeg vant i Fairytale at jeg vil ikke bare føye meg til trendene, men jeg vil gjerne omfavne det jeg alltid har gjort, allsidigheten. Og det liker de da. Så nå er det ballade på gang. Har du fått noen tilbakemeldinger allerede fra fans som har rukket hørt låta? Ja, jeg er kjempeglad. Det er jo YouTube som er min viktigste kanal. Der er det over 500 000 som har sett den allerede på 3 dager. Så den er jeg fornøyd med. Det er vanvittig. Ja. Og nå er det over 500 000 som skal høre den. For nå skal spille det er enda mer vanvittig. Ja, for alle dere som hører på Nitimen. Dette er Alexander Rybak, I'm Still Here. Take a look around you, everything is changing, everything we know, it won't be the same, 'cause it's just like you say, that's the way love goes. It will be you and me, just the two of us, just the two of us again. Just the two of us again. Helt ny låt fra Alexander Rybak, I'm Still Here, og det er jo du fremdeles her hos oss. Og jeg er så glad for at dere spilte den, altså. Det skulle jo bare mangel. Selvfølgelig gjør vi det. Det blir rart å snakke om med ny musikk uten å spille ny musikk. Ja, det er så hyggelig. Ja, takk. Og så legger vi da 10-årsmarkeringer bak oss for Eurovision-seieren din og Fairytale. Men så kom på i stedet når vi spiller Keen og fant ut av den fra 2004. Da sa du til oss, det blir 15 år siden, da var du med i Idol. Ja. Men vi må feire det også. Det feirer jeg hver dag. Ja, hvilken plass kom du egentlig på? 48. Det var 48. Jeg var i semifinalen. Da var jeg kjempefornøyd. Jeg var så glad for at det var jeg husker det var sånn forside i VG med alle 100 semifinalistene. Og da var jeg jo gitt en sånn bittelite, altså 1 centimeter et eller annet hjørne. Ja. Og da jeg holdt på å besvime av glede, fordi det var så gøy å være i avisa. Men husker du noe av tilbakemeldingene du fikk av dommerne der?
Ja jeg husker, det var noe om at jeg smilte for mye og sang for lite. Men jeg tok jo alt som jeg var i en tid hvor jeg tok alt positivt. Jeg fant liksom det positive. Altså jeg tror egentlig jeg fikk dritmye kritikk, men at de sa det på en eller annen sånn, de pakket inn på en sånn fin måte. Men det er jo en nydelig egenskap å ha, Alexander. At bare smilte forbi. Det er kjempebra å smile mye. Ja. Ja. Du, den låta vi hørte her, den er spilt inn hjemme hos deg selv. I ditt eget studio. Det er faktisk den første låta jeg har spilt inn selv, og så har jeg fått hjelp av min gode venn Knut Bjørnar til mixing, mastering. Også en jente som heter Marit Børresen som har sunget i sitt studio. Men ellers så har jeg liksom kontrollert spakene. Det er veldig deilig. Det er et stort steg mot å tre inn i de voksnes rekker, synes jeg. Ja. Men Øystein Grening fra Big Bang spilte en ny låt her. Den er også spilt inn i stua, så det blir sånn avslappet stemning. Føler du på det, at når du gjør det selv, at da er du din egen herre? Da har man jo tid, absolutt. Og jeg liker å ha tid til ting. Jeg er veldig vanskelig til tider, veldig egen. Hvordan da? At jeg kan være egenrådig, og hvis jeg ikke får det som jeg vil, så vil jeg helst bruke noen dager til på å få det som jeg vil. Jeg tror du at noen synes det er vanskelig å jobbe med det? Absolutt. Jeg tror det er sjelden at jeg sier jeg er den mest ditten og datten, men jeg er nok den mest egenrådige artisten i Norge, tror jeg. Men har det skjedd noe i løpet av karrieren din at du begynner å fire på noen ting, eller skjønner at det kan være lurt å jeg er alltid med straks premissene for en prosess er at man setter seg ned rundt et bord og diskuterer ting. Da prøver jeg egentlig å lytte mer enn jeg snakker, for en gangs skyld. Men når jeg er alene og har en idé, sånn som i Fairytale, da skal det veldig mye til for at en eller annen musiker plutselig etter 3 måneder med min planlegging at det sier ja, det er morsomt med kanskje denne akkorden, men det kan også være denne her, og da tenker jeg, nei, du, Men var det noen som prøvde å røre Fairytale og kludre det til? Det er mange som hjalp til, og mange som altså sånn frikar og sånn, det var jo ikke min idé. Nei. Å få med frikar, det var jo Per Sundnes sin idé, men det har ikke noe med musikken å gjøre, eller det jeg planla. Så det er nettopp det for visjonærer, der tror jeg ikke jeg er helt alene. Har man en visjon, så er det vanskelig å røre ved en visjon, men det er gøy å få noen bonuser. Ja. Men jeg vil jo tenke akkurat det elementet som kunne vært vanskelig som musiker og artist, at du er kjempefornøyd med en låt, men så skal det pakkes inn i en eller annen framstilling da, som du kanskje ikke føler deg hjemme i. Så akkurat det er jo rart at du på en måte er fornøyd med musikken, men du godtar for eksempel at frikar skal hoppe og danse. Det funket jo veldig bra da. Det funket bra, men altså, det er jo en sånn ting som man kunne funnet på og reagert på. Ja, jeg skjønner hva du mener. Særlig med trender og sånn som hva som må inn på spillelistene. Det er mye som skal passes inn. Før så tjente man jo penger som musiker på å selge albumer, så da måtte man skille seg ut, mens nå tjener man penger på å være på spillelister, og en spilleliste bør jo ikke ha for mye spriking, ikke sant? Jeg synes det er dritmye kul musikk nå i de nye spillelistene, men det er ganske mye av den samme sjangeren, så derfor må man tilpasse seg. Så det er ikke like lett å være original nå, ikke sant? Men for du har jo ikke så lyst til å tilpasse deg. Jeg har jo heldigvis disse fansene som gleder seg til at jeg skal gjøre rap og rock og metal og alt mulig rart med fiolinen, ikke sant? Som jeg ennå ikke har gjort ennå. Tenker du på Nei, jeg tenker på ting jeg ikke har tenkt på ennå. Men jeg har for øvrig gjort metal da, med Keep of Kalesin. Ja, det stemmer! Det stemmer, vi må ikke glemme det. Så mye rart du har gjort. Det er nettopp kjemperart. Og nå gleder jeg meg til musikal da. Det er stor satsing i Kristiansand. Ja, fortell om det. Og apropos det å gi litt slipp på sine ideer og visjoner, jeg har jo en regissør som jeg jobber med, Jostein, som er verdens beste til å videreutvikle. Og jeg har jo skrevet en bok om Trolle, og så har han bare gjort en enda kulere historie til musikal da. Og hvor er det man kan se denne? Kristiansand, Kilden. Kilden i Kristiansand. Kom og se.
Når? Det november og desember. Så dette en storsatsing for barn, og jeg overveldet av lykke. Du, det var så hyggelig å ha deg på besøk, Alexander. Vi inne i festmåneden mai. Vi hører at du skal til Euro Disney med mor og far. Ja, det mai i lufta, altså. Ikke så stor forskjell på Eurovision og Euro Disney. Man sier det på får vi se det på la oss holde noen hemmeligheter her mellom oss og lytterne. Men kan du si hva tror du om Keiino sine sjanser i finalen? Ja. Det bra i hvert fall vi alle enige om at de skal i finalen. Ja. Fordi det nok ikke noe spørsmål om. Jeg tror de kan vinne. Ja, semifinale i dag. Delfinale i kveld. Ja, vi får se i dag. Og så på det handler jo lørdag. om å skille seg ut, ikke sant? Ja. Og det gjør de jo. Det gjør de absolutt. Og så har de powershow med seg rullende fra Norge, så dette kan bli veldig stas. Og så ser vi deg også på lørdag, for da skal du si good evening! Ja. Har du øvd noe på Det hva var det du jeg skal tenkte si? skulle være hemmeligheten. Å, ja. Jeg øver meg på hva jeg skal være å si. Ja, man må skrelle det. Altså. Masse som man har lyst, men liksom less is more. Ja. Less is more. Gi poeng, og så må du smile. For en herlig gjeng dere da. Å, tusen takk! Selv takk. Du en bitteliten gjeng i deg selv, Alexander Rybak. Veldig fint at du kom hit med ny musikk, og så får du ha en strålende 17. mai, som vi hører du så glad i morgen. Ja, happy 17. mai alle sammen.